Hei sann, velkommen til Brettspillet tak i oss. Jeg må jo så veldig skryte til den norske naturen. Vi er utrolig heldige som har en sånn fin natur å gå ut i tur med, og så er det på sommeren nå. Så akkurat nå litt pause fra vanlige brettspillanmeldelser, men det kan jo ikke ta helt pause, kan den vel. Så da tar vi kamera, og så lager vi en anmeldelse på tur. Det så helt riktig ut, ikke sant? I dag skal jeg snakke om et eldre spill. Fancy Flight Games har nettopp annonsert at det kommer en ny utgave av dette nå, som heter Citadels. Men jeg sjekker ut den gamle utgaven nå, så finner jeg ut av hvordan funker det, og er det gøy, og er det noe for deg? Let's check it out! Hello! I Citadels så ønsker du å få mest poeng, selvfølgelig. Men du ønsker å få ut disse bydelene her. For ved å få ut disse bydelene, bare gullet. Ved å få ut disse bydelene så får du poeng, og poengene er i form av verdien på bygningen. Så du får behov for penger, du får behov for bygningsfolk som kan bygge bygninger, og du får behov for bygninger, eller tegninger til bygningene. Veldig mye du har behov for. Og selvfølgelig så er du helt uten problem. Not, det alltid noen der som vil stoppe deg. For å bygge så trenger jeg hjelp. Jeg kan ikke bygge selv. Jeg trenger hjelp av andre folk, ingeniører og handelsmenn og sånt nå. Og ved å gjøre det så delegerer jeg arbeidsoppgaver til hverandre, til de forskjellige rollene. Og her, med alle kortene her, så er det forskjellige roller, som du ser, som jeg kan da sende ut oppdrag til. Jeg kan for eksempel sende ut snikmorderen til å, ja, han arkitekten som jeg ikke fikk tak i denne runden, han skal få svi. Så, han skal dø. Enkelt rett. Eller jeg kan si at, tyven, ja, jeg synes det han handelsmannen var rik denne gangen, så jeg tror jeg skal stjele fra handelsmannen. Så disse kortene her, de hjelper meg å jukse litt, rett og slett, og gjøre ting som egentlig ikke er lov i spillet. For det som er lov i spillet, det er å ta penger fra banken, eller ta bygninger fra bygningsbunker. Og med penger og bygningskort, så kan du bygge bygninger. Men disse rollekortene her, de lar meg gjøre litt mer også. Men en liten notis om disse rollekortene. Dette er et spill hvor disse kortene her kommer til å bli håndtert veldig mye, veldig mye. Og i tillegg så er det svart ramme rundt kortene, så det vil si at hvis det kommer rip eller merker, så vil det synes veldig tidlig i spillet. Og da vil du etter hvert kunne se hvilke kort som andre spillere har valgt. Dette er en helt fresk kopi av spillet, så derfor har jeg ikke slivet det gjennom, men jeg anbefaler sterkt hvis du skal kjøpe spillet her. Skaff deg plastlommer til å ha rundt de kortene her, for hvis de blir synlige og du klarer å gjenkjenne kortene ved å se på dem, så er spillet ødelagt. Du skal ikke vite hva folk har valgt, du skal gjette det til hva folk har valgt, du skal lese spillerne og prøve å utmanøvrere dem. Du skal ikke vite det, for å vite noe i spillet her, det ødelegger spillet. Da mister du hele denne magien og kjemien i spillet. Så skaff deg beskyttelse til de kortene her. Det koster ingenting, og det er verd investeringer. Du trenger ikke gjøre det på bygningene, det er ikke så farlig, men på karakterkortene, absolutt. Så bare ta nailer på nå, og det skal ikke mer til for å merke det sine svarte rammer rundt. Hver runde så stokker vi rollekortene, og så tar vi vekk en tilfeldig. Det er litt andre regler avhengig av mange spillere, men vi sier det nå. Og jeg er da kongen i forrige runde, så har kongefiguren, og da velger jeg først. Det er hele fordelen med å være konge, jeg velger først av disse kortene her. Så når du ser på kortene, ok, åtteren mangler, men det vet ikke neste mann. Så skal jeg være veldig kort. Jeg sier, vet du hva, jeg skal være seidmann denne gangen. Så jeg tar seidmannkortet, uten å si til andre selvfølgelig, og sender resten videre. Neste mann velger et kort derfra, og sender det videre. Men han som er til venstre med nå, han vet at jeg har valgt enten seidmann eller krigsherre. Eller feltherre, som det står. Han vet ikke hvilken av de, så han kan gamble. Men har han lyst til å vite det egentlig, så har han velget et kort, sender videre. Og så når alle har fått et kort der, så går resten vekk, og så begynner vi å rope opp navn. Så da sier kongen, tilfeldigvis meg, jeg sier 1. Snikmorder. Er det noen som har valgt snikmorder? Og da skal snikmorderen si ja, hvis han den rollen er valgt. Hvis ikke, så går turen bare videre til nummer 2. Men, ja, du valgte snikmorder, ja. Ok, hvilken rolle valgte du? Seidmann. Ok, flott. Ok, gjør ditt. Så nå gjør snikmorderen sitt. Og så kommer vi til nummer 2, som er tyv. Da er du her. Ingen tyv. Seidmann, er du her? Men jeg sier ikke noe, for han døde jo. Døde menn kan ikke snakke. Men det betyr også at jeg mister turen min. Jeg får ikke gjort en shit. Så, jeg sitter med Seidmann. Venter på turen min. Får ikke gjort noen ting. Ok, nå 4 da. Og sånn føles mye av spillet her. Det er å sitte og velge en rolle, og håpe at ingen ødelegger for deg. Eller så kan du velge en rolle du også, og si, ok, snikmorderen, nå skal jeg ta han. For det, jeg vet han her, hvis han får lov til å gjøre noe, så vinner jeg. Men jeg kan ikke si at, ok, jeg tar han. Jeg må si, oi, hvilken rolle har han tatt? Jeg tror han har valgt kongen. Jep, jeg dreper kongen.
Så kommer vi til Gård Dro igjen, og så sier ok, jeg var kongen i sted. Fire, kongen. Nei, ingen som valgte han. Eller så døde han jo, det ikke lett å si. Og så finner jeg til slutt, åja, kongen var ikke valgt av det likevel, så jeg brukte hele rollen min på ikke drepe noen i det hele tatt. Det kan jo skje. Snikmålene er et av de mest brukte kortene i spillet her. Det er bare forferdelig, for det, du forsaker en annen spiller til å miste turen sin. Og det er gøy. Når det er din tur til å snike mot den andre, da, og det ikke påvirker det på en måte. Men det er litt slemt også. Og det, så, ok. Spillet kommer med alternative kort til snikmålene. Det er med en... Det følger med utvidelse i spillet, sånn her. Det er kort med akkurat samme tallene som du kan bytte ut ved ønske eller ved behov. Så her kan du se heks i stedet for snikmoder. Og da fjerner du det at noen mister turen sin. Å miste turen sin helt i spill, det er ikke så gøy, synes jeg, men at sette det altså går det an en gang iblant, men hvis det skjer om igjen, om igjen, om igjen, så er det veldig kjedelig. For det, du har ingen måte å gardere det på å bli snikmoder, for det, du må velge en rolle, og hvis snikmoder sier, ok, jeg velger den rollen der. Og selvfølgelig så var det den rollen du valgte denne runden. Og så neste runde så velger de din rolle igjen, uten at de vet at det er deg, og du vet heller ikke at de... Åh, det er sånn... Hvorfor er det alltid meg som mister turen min? Og det er skikkelig frustrerende. Så heldigvis så finnes det kort her, som kan fjerne de rollene og gjøre spillet til en litt mildere variant. Men spillet er alt i disse rollekortene. Å bygge byen og skaffe penger, det er en liten del av spillet. Det er sånn du blir vinner og spiller selvfølgelig, men det er ikke der du spiller ligger. Spillet ligger i å velge karakterene og lese gjennom spilleren. Hva har de valgt? Klart det er veldig riktig og sånt da. Og bare manipulere spilleren på den måten der med hva du kan påvirke til å velge neste runde og sånt. Og det er veldig gøy. Det er utrolig gøy. Og det er egentlig spillet i sin helhet. En liten eske, men veldig mye spilletid. Jeg kommer til å komme tilbake til konklusjonen straks, men først skal vi gå gjennom de forskjellige rollekortene som i basisspillet. Så hvis ikke du vil se de, så bare hopper litt fort nå forbi. Så kan vi se rett til konklusjonen. Så, vi begynner med den verste av de alle. Det nummer 1. Snikmoderen. Snikmoderen, han går alltid først. Se tallet her, først. Og det han gjør, det er å si en rolle som ikke får gjort turen sin denne runden her. Så snikmoderen kan si, ok. Jeg tror at noen kommer til å velge biskopen denne runden her. Så jeg sier at biskopen, du får ikke gjort turen i denne runden her. Og så går turen min videre. Jeg kan velge å spille kort og trenger penger og ta ny kort. Og så kommer vi til biskopen. Kongen sier, nummer 5, biskop. Ingen svarer. Selv om du sitter i en stakker på andre siden bordet der med biskopen. Og bare sikker og hulker og sukker for det han får ikke gjort turen sin. Selv om han har biskopen. Så snikmoderen er absolutt skikkelig slemt kort, og det er et av de mest berukte kortene i spillet også. Du får ikke gjort noe særlig med byggene dine, men du får sabotert for andre spillere. Men av og til så gjør du ikke det heller, fordi kanskje noen ikke har valgt den rollen som du nettopp prøvde å sabotere. For det, snikmoderen, han velger en rolle å sabotere, ikke en spiller. Så selv om du har lyst til å stoppe en spesifikk spiller for å gjøre noe, så kan du ikke bare si at du, Roy, du får ikke gjort denne her. Nei, du må si den rollen du tror Roy har valgt i så fall. Så snikmoderen er meget kraftig, men også veldig forhatt. Kanskje jeg kan ta kniven her og skjære opp kortet, bare for å ødelegge det. Det var den... Tyven, den er nesten som snikmoderen. Nei, ikke helt. Men tyven tar og stjeler penger fra en annen spiller. Men, ikke det heller, den velger å stjele penger fra en annen karakter, en annen rolle. Så sier jeg, jeg ser at du har 5 penger der. Hvilken rolle har du valgt i dag? Har du biskopen kanskje? Jeg velger biskop. Men du kan jo ikke velge samme rolle som snikmoderen har, så da må du prøve å stjele fra en annen spiller, men du vet ikke hvem du stjeler fra. Kanskje du stjeler fra en som ikke har penger. Så du må prøve å gjette, men ok, han som har 5 penger, han kommer sikkert til å bygge noe dyrt nå, så han har sikkert den rollen, så prøver du å gjette den rollen. Og hvis du er heldig, så får du stjele penger fra han. Men ikke på din tur engang, men på den spillernes tur, så de pengene her, de mister du kanskje igjen på neste runde hvis noen stjeler fra det. Så tyven er ikke ingen garanti, ingen ære blant tyver, og det er litt morsomt. Jeg liker tyven. Deretter har du Seidmannen, nummer 3. Han er litt mer... Det er også sabotasjekort. Utrolig mye sabotering i spillet her. Skulle tro det var det som er greia med spillet. Han kan da velge å bytte kort med hånd som du har med en annen spiller. Og da er det en annen spiller, ikke en annen karakter. Så du sier, du har jo 5 kort med hånd. Jeg har 1 kort, vi bytter hånd. Og så får du kort, og så viser det at det er mye verre eller mye bedre. Så du, alternativt så kan du trekke kort fra... Bunker har fått tilfeldig kort, som nesten er det samme, for alle sitter med tilfeldig kort allikevel. Og du kan få nye bygninger veldig blant. Så Seidmann er ganske fin, sånn sett. Og så begynner vi å komme til de rollene som har en påvirkning på hvilke bygninger du har foran deg. Det første er kongen. Kongen, han er
også fin på en annen måte. Han lar deg bli startspiller for neste runde. Og det vil si at du får første valg på å trekke kort, eller velge kort blant de rollekortene som finnes. Og det er jo også veldig fint. Da har du alle mulighetene, uten kanskje en. I tillegg så får du da en penge for hvert gule distrikt du har i byen din. Så det vil si, hvert kort med sånn gult symbol foran deg i ditt område får du en penge for. Så hvis du har masse gule sånne kort, så er det fint med kongen, men pass på, de andre spillerne vet også at du har veldig mange gule kort foran deg, og at du kanskje har lyst til å spille kongen, for da får du masse penger. Vær forsiktig med å spille kongen. Han er veldig lett å bli tatt som enten av tyven eller snikmorder, fordi kongen blir statsspiller, og han får penger for gule kort. Gule bygningskort. Det neste er biskopen nummer 5. Han får penger for alle de blåe distriktene du har, ikke gule, så han er veldig lik kongen sånn sett. Men han beskytter deg også for å bli angrepet av krigsherren, nummer 8. Så hvis du føler at du blir, kanskje blir angrepet av en krigsherre denne runden her, så kan du velge biskopen for å bli for stoppe da, eller stoppe det angrepet. Men samtidig så kan det skje mye rundt bordet, så at, oi, han kommer til å velge biskop, fordi han vinner nå hvis ikke, og da må noen angripe han, men hvis han velger biskop, så kan jo snikmorderen ta han, eller ta tyven ta han. Veldig mye som kan skje. Men biskopen er en fin beskyttelse mot stridsherren som kan ødelegge bygninger. Det neste kortet, nummer 6, er handelsmannen. Han får da inntekt avhengig av antall grønne bygninger du har foran deg. I tillegg så får han ekstra mynt på turen din. Og så har du en skummel igjen. Byggmesteren. Han har ikke noen inntekt, men han har det trekket to bygningskort fra bygningsbunken. Og i tillegg så kan du bygge begge to. Og du kan bygge tre bygninger på en tur med det kortet her. Og du kan virkelig bare fremskynde spillet veldig mye med å spille kortet her. Veldig skummel. Til sist har vi nummer 8, feltherren, eller krigsherren om du vil. Han får da inntekt for de røde bygningene sine, men i tillegg så kan han velge å rasere en distrikt til en annen spiller, og med å betale kostnaden selvfølgelig, men da stopper du den spilleren fra å få poeng, og det er jo fantastisk. Men han kan ikke angripe en spiller som har valgt biskopen, men allikevel, det er liksom veldig kult å sabotere. Det er ikke veldig ofte brukt den her egentlig, for du må betale for kostnaden for å rasere en bygning, og det vil du ofre så mye penger for at en annen spiller skal få så lite penger. Det Sitter altså et gammelt spill, men dette er på en måte et av de spillene som viser på grunn av at du er ute i sin geniale verk med hvordan du velger handlinger og sender det videre, og hvordan du kan manipulere andre spillere eller prøve å lese andre spillere og hva de kommer til å gjøre, og samtidig sabotere dem mens du prøver å bygge opp ditt eget verk. Ja, interaksjonen her er veldig gøy. Det jeg misliker sterkt, det er han assassin. Han fjerner på en måte, du sier pass på turen, og spill hvor du må passe over turen din, det synes jeg er veldig kjedelig, særlig hvis turen tar litt tid og du bare sitter og ser på. Så Citadels er jo opp til 8 spillere, det er helt sinnssykt, da sitter du der hele kvelden, da begynner du klokka 4 på ettermiddagen, og så er du ferdig klokka 12 på kvelden. Og det, på det punktet der så synes jeg spillet er latterlig kjedelig. Det er et gøy spill for en times tid, men når du strekker over en time der, så blir noe ferdig, det er bare gjenta, og så holder du på i evigheter, og folk bruker lang tid på å tenke, fordi, skal jeg utmanøvere det, skal jeg utmanøvere det, og men akkurat den delen er veldig gøy samtidig der i spillet, å sitte der og prøve å tenke ut hvilke kort de andre spillene har valgt, så du kan prøve å snike deg til, eller hvilke kort du skal velge selv, for du tenker at andre skal sabotere deg hvis du leder, altså, det er masse sånne ting, og det er kjempegøy med spillet, men det er ikke spillet med mange spillere, hvis ikke alle sammen virkelig lever seg inn i den opplevelsen, for det tar så lang tid, og det er ikke verdt det, men 4 spillere, ok, 5 spillere, da sier jeg pass, rett og slett. Og jeg pleier også å spille på at det er 6 bygninger som er på 8, for jeg synes spillet tar litt tid også, altså. Jeg liker at det tar en halvtime, 3 kvarter, det er liksom min grense der, men det er jo helt individuelt selvfølgelig. Spillet seg selv er utrolig gøy, det er det. Du sitter der og prøver hele tiden å manipulere andre spillere, og prøver å gjøre det beste i deg selv. Så det er absolutt verdt å sjekke ut, og jeg er veldig spent på hvilken ny utgave Fantasy Flight kommer med. De har gjort noen endringer, sier de, men hvilke endringer, det vet jeg ikke. Så det blir gøy å se hva som kommer ut nå i GenCon. Ok, det er altså Citadels, et gammelt spill som også finnes på norsk nå, så det er jo veldig kjekt. Det er faktisk billigere på norsk enn på engelsk i butikken, så det er ganske gøy det også. Men takk for at du stopper denne episoden av Brettspillet Takas. Jeg håper til den neste. Og husk, du kan alltid gå inn på min patreon.com så til Takas side for å gi meg støtte og påvirke hvilket spill jeg skal anmelde i fremtiden. Jeg setter veldig stor pris på dere som gir meg støtte allerede nå, og jeg håper på å få mer støtte av det i fremtiden også. Og da kan du også ta inn nye spill som ikke har biblioteket mitt for å anmelde de også. Men ok, takk for nå.